Og så er jeg fra Norge. Ja. Hva har vi gjort oss, dere? Vi har spist pizza. Yay! Noe annet? Og så har vi vært litt på konsert. Hvem har vi sett på? En eller annen som Simone-dame. Ja, var hun flink? Nei. Hun var dritkjedelig. Men det som var det, var at man liksom sa at hun prøvde å få det sånn. Liksom, yeah, opp der, yeah, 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 ikke sant? Og da, liksom, det var liksom to stykker eller noe, så stod liksom, var litt med. Og de andre bare stod bare. Så det er jo litt feil, så er det. Ja. Hun har sånn øklingen av surferofsa. Takk. Takk.